det er 19. november, folkens. Dere vet hva som skjer på dagen her. Jeg har bursdag, folkens. Jeg begynner å bli gammel. For hvem skulle tro det? Så jeg har selvfølgelig åpnet en bursdagsnoko som dere ser her, og jeg elsker noko, og det vet dere. Det eneste jeg ønsker meg fra dere, det er selvfølgelig en stor like på videoen her, og ta gjerne også å gå under i kommentarfeltet, og gjett på hvor gammel dere tror jeg blir. Så man skulle nesten tro at det var meg de feiret på Forza Horizon 5 her, men det er det sannelig ikke. Jeg kan jo i alle fall late som jeg gjør det. Jeg har vært i butikken, jeg har selvfølgelig kjøpt drømmebilen min, som er selvfølgelig en Ford Mustang Shelby, og se på dere gromme beistet her og en bil her. Altså, det er seriøst aggressivitet, muskelbil uten like. Jeg har også oppgradert den, og jeg gleder meg utrolig masse til å ta med for en liten spin. Altså, jeg har allerede kjørt den litt randet, og jeg kan virkelig si, fy flate, den her brøler høyt og hardt, ass. Så da kjører vi på, folkens. Kan dere synge bursdagssangen da? Kan dere synge bursdagssangen, noe som jeg kjører forbi her, noe som jeg kjører i bursdagsbilen min? Hæ? Jeg kaller det i hvert fall det her bursdagsbilen min. Så da, jeg har jo prøvd da min beste i hvert fall å prøve å få den til stommefargene, men selvfølgelig, Ford Mustang er jo selvfølgelig blått, det er også stommefargene nå. Stommefargene er litt mer lysere, men jeg takker virkelig ikke nei takk til dere fargene her også. Altså, virkelig ikke. Altså, se på grombis her, se på hvordan det brøller, hæ? Og det som jeg digger, det som jeg elsker, bare hør på hvordan motoren opererer når man tar og gir på her nå. Bare hør nå. Hør nå. Jeg skifter jeg. Åh, den gir, vet du! Åh, den gir! Altså, det her er seriøst, det er ren glede, altså, å kjøre bilen her. Virkelig. Og spesielt også hvis du tar oss og legger den i 20 grader her nå. Skal vi se, prøve å komme og sitte igjen på veien her nå, prøve å kjøre ordentlig. Prøve å kjøre som et normalt menneske, hæ? Får den opp i 20 grader her nå. Og så tar vi, og så roer den litt, Ranje. Og så kanskje spille. Ok, ja, ok, der kommer, ok, ja vel, det er greit det, det er helt greit det. Så vi tar den opp i 20. giret her nå, og så tar vi, og så slipp gassen, grinet til 6, og hør nå, hør på det her. Åh, den gir, hæ? Åh, den gir! Det er så sykt, det er så vilt. Det er så sinnssykt vilt. Altså, det er faktisk helt sinnssykt. Altså, det er latterlig på hvor sinnssykt det er også. Altså, jeg har ikke ord. Jeg har ikke ord i det hele tatt. Altså, det er ren glede å kjøre dette bilet her. Altså, uten tvil her. Å fy flate, hvor rart det er å kjøre bilet her. Jeg digger for Mustang, altså det er jo ikke noe rart at jeg digger her. Å, få meg XP-en. Ai, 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 nice. Få meg XP på det, og nydelig. Så jeg tenker jo det, folkens, midt på at vi må ta med denne bilet her på et løp. Det må vi ta oss gjøre. Altså, dette er en bil som overhovedet ikke fortjener bare å kjøre rundt, den må være med på race, og den må vinne. Dette må basically være vinnerbil, altså uten tvil. Så det kan ta oss gjøre, kan ta oss prøve å stoppe litt. Oi, det var faktisk perfekt da. Ja, ja, nydelig, kan vi ta litt matbit her, og kan ta og spise litt bursdagskake. Hvis vi tar oss og hopper inn i mappet her nå på World Map, skal vi ta oss og se på hva slags løp som er å finnes rundt her. Det finnes jo seriøst et haug av forskjellige løp. Men det er i hvert fall jeg synes det er artig, det er ikke sånn circuit races, eller det er morsomt det også. Men det er artig dem som har alle for litt lengde på seg. De synes jeg er kjempeartig å gjennomføre. Så da vet du folkens, da begynner vi å nærme oss løpet som vi skal ta oss og delta i. Å fy flate hvor artig jeg hadde ved å kjøre hit, altså. Virkelig, jeg har artig så sinnssykt artig med å kjøre bilen her. Ok, start i alle fall med å trykke på enter, og så tar vi og trykker på solo. Vi skal da også delta på dette løpet her. Jeg tror det er et ganske så langt løp egentlig, men vi tar også kjøre på. Jeg gleder meg. Jeg lurer på om jeg har muligheten til å faktisk ta også kjøre Mustangen eller Shelbyen. Det har jeg dessverre ikke kjøret her nå. Jeg har muligheten til å kjøre noen andre biler, dessverre ikke. Men, jeg kan ta oss og prøve da i det minste, altså det skader jo ikke. Ettersom at bilen den står nå ikke på recommended, den gjorde nok ikke det. Jeg tror den er kjent til å bli en jævla trailer i svingene. Men, jeg gleder meg. Jeg får se i hvert fall på hvordan det her blir. Det tror jeg også er andre gangen hvor jeg prøver å bruke en bil som ikke er recommended. Første gang så var det jo selvfølgelig Bugatti Divoen. Altså det... Ja, det var flutt. Det var faktisk så sinnssykt flutt, da. Det gikk ikke. Det var... Nei, glem det. Altså, jeg skulle ikke stått opp på magen, eller? Så da, folkens, da kjører jeg på. Kjører nok ut som det er ganske sånn tørt føre. Dela. Kjører også at det... Oi, det har fått andre også pullet her også opp med både Ford Mustang også. Alright. Skal vi se? Jeg skal battere meg. Ta igjen Ford Mustangen, altså. Det skal jeg gjøre. Shelbyen skal vinne her, altså. Skal virkelig gjøre det. Hørte du da? La meg få komme forbi. La meg få komme forbi. Kom igjen. Nei, men Chevy også, nydelig. Jeg legger meg på venstre siden. Jeg tror ikke fordi at du kjenner en cross-sving her også. De begynner å nærme seg hit nå, ganske litt. Pass deg nå! Ja, men jeg skal ikke dytte deg da. Jeg skal gjøre frem selv. Jeg skal ikke dytte dere. Det er han som skal frem. Banna poteta, se her. Banna poteta. Ja, flytter dere nå.
Ja, men er det mulig for at du kjører bilen med, eller? Nå skal jeg bare krasje inn i dere, og at dere skal bare krasje inn i meg, og sånn at jeg som vil det her. Neida, men jeg tror den sitter mye bedre enn jeg tror, ass. Jeg tror virkelig at den bilen her sitter mye bedre enn jeg tror. Jeg tenker at jeg bare tar og gir klampen i meg, ass. Bare for å kjøre på virkelig hardt. Prøve å legge en... Jeg gir på. Kom igjen. Jeg nekter å ta på mer av vinnerbilen her, ass. Kom igjen. Nå da. Kom igjen. Jeg må bare få den opp i ordentlig fart, så får jeg ta den igjen, kjære. Det svingte kanskje litt for mye. Ja, det gjorde jeg. Svingte litt for mye. Det gjorde jeg. Æsj. Nei! Ikke gjør det der! Det her er nydelig. Mye bedre. Altså, jeg er så flink til å reagere på impulser, ass. Litt rande for mye. Jeg er alt for mye. Kom igjen nå. Det er kjapp bilen der, altså. Den skal virkelig ha det. Kom igjen nå. Svinn da. Prøver i hvert fall å blokke den her. Blokke den litt rande i hvert fall. Nydelig. Kom igjen nå. Inntil mål. Å, du er så tregg, vet du. Å, nydelig. Jeg var seriøst nervøs der, ass. Å, fy flate. Altså, dra meg baklengs i fuglekast, så kom jeg på kjøy Torkil, ass. Fy flate, det ble nervøs, ass. Å, fy flate, enkelte ganger, så stuker jeg noe skikkelig der, ass. Det er sånn en liten sving, den utgjør så ekstremt stor forskjell. Men virkelig, jeg tar hatten av for en Chevy'en der, ass, Chevy'en Camaro'en der. Den var vild, den var vanskelig, den var hard. Så det der var et hett race uten like, og for at jeg er stuka en god del i det løpet her. Svingte litt for hardt på enkelte plasser, men utover det var det kjempeartig. Altså, fy for at jeg digger Forza Horizon 5 bare enda mer. Jeg fikk ikke den samme feelingen på Forza Horizon 4, der følte jeg på en måte at ting ble på en måte enda mer kjedeligere jo mer du spilt. Men her, vet du hva, de har virkelig gjort det. Altså, jeg elsker Forza Horizon 5 så ekstremt masse. Ja, det er helt vilt. Det er helt vilt hvor mye jeg liker det spillet her. Ja, nå kjørte jeg selvfølgelig feil også. Beklager, jeg tenkte jeg skulle ta oss og dra til høyre, men jeg skulle selvfølgelig dra til venstre. Jeg tenkte også å ta og gjøre noe. Jeg har dessverre ikke pengene til det akkurat i det blikket her. Jeg tror at jeg har kjøpt en bil her, og den kostet litt rann i det. Ikke sånn alt for masse, men den kostet ikke heller noe fritt heller. Men jeg brukte opp en god del penger på å kjøpe den her... Nydelige biler her, fantastiske, deilige biler her også. Brukte en god del cash på det. Men det er selvfølgelig, jeg har låst på et nytt hus som jeg har selvfølgelig veldig, veldig keen på å kjøpe. Og det som er så spesielt med huset der, at det er en ting, det ser jævlig bra ut. Og på andre ting, du kan jo ta oss og fast traveler på uansett på hvor du ønsker. Gjennom hele mappet. Og det er digg, det er faktisk sinnssykt digg også. Så da skal vi ta oss og se på huset. Og det mener jeg var her, jeg parker også med Bugatti Divon. Jeg tror faktisk jeg tok oss og gjorde det, og det gjorde jeg nok mest sannsynlig. For å selv, Buenas Vistas, og da er det selvfølgelig det huset her da som er... Som jeg har til salg, så det var selvfølgelig også her jeg parkert da med Divo nå. Men et fint hus da, det er et veldig, veldig, veldig fint hus. Jeg digger det. Akkurat noe som passer perfekt inn her nå, som passer perfekt til Mustangen min her også. Uten like. Altså, se på det her da, hæ? Se på det her, virkelig. Det er nydelig. Det er seriøst vanvittig nydelig. Jeg elsker bilen her. Så da vil jeg si tusen takk for å stoppe videoen her. Hvis du likte den, så det er gjerne lenger en stor tommel opp på videoen her. Vær så snill og gjør det. Det eneste jeg ønsker meg av deg i bursdagsgave. Du får også da også kommentere under i kommentarfeltet på hvor gammel du tror jeg blir. Og så får du ha en fantastisk video videre. Så får du ta oss følge på Instagram, følge på Snapchat, følge på Discord. Linka er selvfølgelig under i beskrivelsen. Ta deg 2 sekunder, så kan du komme med på alle sammen på 0,niks. Så får du ha en fantastisk video videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright. Hollywood.